I den elva her sånn, så har vi en foss som et tydelig vandringshinder for særlig laksen her. Overfor fossen så har vi veldig gode forhold for både sjøørret og laks. Tidligere så gikk det en og annen sjøørret opp her. Derfor så ble det gitt en tillatelse til å lage et trapp. Fordi det var den beste løsningen akkurat her sånn. Den trappa som bygd her, det er en litt sånn gammel type. Det kalles det kulpetrapp. Her hopper fisken fra kulp til kulp oppover i trappa. 4-5 kamre er det opp til toppen av fossen. I kulpetrappa så er vi avhengig av at fisken i stand til å hoppe fra kulp til kulp. Og da kan ikke høyden mellom de ulike kulpene være for stor. For en sjøørret og en laks så er liksom en halvmeter maks. En laks kan kanskje greie 75 cm, men mellom 30 og 50 cm er en sånn ideell høyde. Er du elv med harr for eksempel, så bør ikke spranget være mer enn kanskje 20-30 cm. Men uansett så er dette et trapp for fisk som kan hoppe. Det er for laks og sjøørret i praksis. I vassdrag med mange andre arter så er de trappene her ganske dårlige. Da er det andre typer trapper som er bedre. Men her fungerer det veldig godt. I den elva vi er ved nå, så ble det tidligere fanget mellom 500 og 1000 kilo laks. Etter at trappa ble bygd, så blir det nå fanget mellom 1000 og 2000 kilo laks. Alt skyldes at det nå har blitt gode forhold for gyting overfor fossen. Fisken får rett og slett reprodusert godt. Så det har vært en kjempeeffekt av denne trappa. Og det er allerede en anadrom strekning på øversiden av fossen, så vi har ikke endret noe rent biologisk sett. Ta to ulike vassdrag, og ett vassdrag som er regulert. Da er det jo ofte pålegg fra miljømyndighetene til regulanten. Og så har du andre typer vassdrag der det er frivillig engasjement, altså det er lokale som ser at de ønsker å forbedre tilstand til fiskebestandene sine. Da du bør begynne med å ta kontakt med fylkesmannen. Og så kan du høre. Du kan si, jeg har tenkt å gjøre sånn, og sånn skal jeg legge ut gytegrus. Så vil fylkesmannen kunne hjelpe deg med søknadsprosessen. For som regel så krever det faktisk løyve til å gjøre tiltak i vassdrag. Alle tiltak som kan påvirke fisk og andre akvatiske organismer, både positivt og negativt, de krever løyve. Så det første du gjør det er å finne ut hva du har tenkt å gjøre. Og så snakk med fylkesmannen, så vil den kunne veile deg videre. For enten om du kanskje må du ha løy for kommunen, kanskje må dette innom til NVE, og kanskje må til fylkesmannen, men begynn der. Det gjelder gytegrus, det gjelder sånn som her, fisketrappe, absolutt. Det kan være at du har tenkt å bygge terskler, eller buner i vassdraget for å samle vattnet. Alle sånne fysiske inngrep i vassdraget krever løyve. Det er vi som jeger- og fiskeforeninger som må ta initiativ for at denne her type tiltak skal bli realisert. Det krever god faglig hjelp, både til å planlegge, og vi må få selvfølgelig de rette tillatelsene før vi kan iverksette det. Men uten et lokalt engasjement, så skjer dette her ikke.